Det der, er et håpløst prosjekt. Langt ifra. Det er stor natt i dag. Jeg kjenner på meg. Skitt på hovedviksen. Strengt forbudt å bo i tunnel. Tunneller for tog, ikke for folk. Dere må flytte ut herfra. Men jeg vil jo bo her, jeg. Hva ville bestefaren din ha gjort i en slik situasjon, tro? Nei, da ville han ha ordnet opp, ja. Nemlig ordnet opp. Vi har bestemt oss for å hente kaptein Knudsen. Bestefaren min var kaptein på bølgen blå. Han sto til Roshi, all slags vær, det var jo der han ville stå. For kaptein Knudsen, han var sjef på bord. Kaptein Knudsen, det var hans navn. Slutt å tulle, Ludvigsen. Det finnes ikke noen svære dyr inne i tunnelen vår, Sven. Hvem i heiseste helse er det du, din laban? Kaptein Knut! Arve! Hjelp! Og jeg dum og deilig. Smør, semør, semør. Semør, ja. Ikke senør. Nei, senør. Nei, smør. Har det rapplet helt for dere?